Det var ikke mye vask i dag, hæ? Nei. Da jeg fikk klumpen i meg. Det er ikke mye vask i dag, hæ? Men vasken er alltid rask. Hun hører meg da jeg har mistet det. Ja, halloen! God dagen. God dag. Kan dere vaske bilen min? Jeg vil polere den. Men det skal vi ordne. Men jeg har dårlige tider. Men du vet jo det. Klepp vask. Fordi den er rask. Topp jobb, gutter!